jeg heter Miriam og sykler landevei for Norges eneste proffslag for damer som heter Hightech Products. I dag jeg på Miyakara tverrfaglig klinikk for å vise dere noen relevante øvelser for syklister, litt basis og noen styrkeøvelser. Nå skal Miriam vise to øvelser i slyngen som bra for stabilitet for syklister. I denne øvelsen er det viktig å holde skuldrene lave og bekken og setet stabilt. Nå skal Miriam vise en øvelse som bra for å skape kraft ned i pedalen. Det viktig å senke seg rolig ned og utvikle kraft på veien. Neste øvelse her step up med tåhev. Som krever både styrke å komme opp og stabilitet i ankel og kne. Spesielt. Her den variant av ryggstrekkøvelse. Der en får litt ekstra utfordring med en partner som slipper litt av og til. Så blir det ekstra utfordring for stabiliteten i ryggen. Oh.